God kveld alle sammen. Hyggelig å se så mange mennesker som har lyst til å høre litt om verdens beste fond. Og hvorfor jeg sier verdens beste fond, det skal jeg begrunne hvert øyeblikk. Sissene Kanopus er jo et fond som bør passe i enhver portefølje som et godt fundament. Det er et fond som er skapt av investorer for investorer. Og vi har et formål med fondet, det er å tjene penger. Ikke nødvendigvis for å dekke markedsdekning eller sektordekning eller spesielle landdekning eller så videre. Det er kun et formål, det er å tjene penger. Vi forvalter i dag ca. 3,2 milliarder norske kroner i fondet, og det har vært en hyggelig reise fra vi startet i 2012. Vi har akkurat da hatt 7-årsjubileum på fondet, faktisk. Hvis man ser litt på tradisjonelle aksjefondsforvaltere, så har de noen utfordringer. For det første så skal de helst slå en benchmark som Oslo Børs eller S&P 500 og så videre. Og det vet vi jo at det er vel ca. 25% av disse aksjefondene som klarer å slå benchmark. Men det er ikke de samme fondene som gjør det hvert år. Det kan være en år være veldig bra, så neste år kan det være kanskje litt dårligere. Aktive fond må over tid slå markedet med 2-3%. Og grunnen til det, det er da at de har jo selvfølgelig en forvaltningskostnad som alle andre. Og så det er jo krevende at man skal kunne da også slå indeksene med så mye. Det som er viktig, det er at alle tradisjonelle fond, de må være tilnærmet fullastet med aksjer. Man har altså ingen beskyttelse mot fallende marked hvis man skulle få store svingninger nedad i markedet. Så hva er det som er så spesielt med oss? Jo, vi skiller oss ut. Vi tar generelt lavere risiko enn tradisjonelle børsindekser og aksjefond. Vi har et globalt mandat, det vil si vi har frihet til å investere stort sett der vi vil, innenfor OECD, Brasil og så videre, EU-medlemsland. Selv om fokuset vårt det er primært i Norge, Norden, for det kan vi veldig godt. Og så har vi en del eksponering i Europa, USA. Det er vel der vi stort sett er. Det som er interessant med fondet, det er at vi har et fritt mandat. Vi kan kombinere aksjer, obligasjoner, kontanter, putter, kåler. Du er bare å nevne alle instrumenter hvor det er mulig å tjene penger. Vi kan gå short, og for tiden så er vi veldig short på Oslo Børs, og vi er kraftig short på S&P 500, og det er egentlig for å sikre at dersom markedet faller, så er vi ikke helt ute av spill. I vanskelige markeder så har vi mandat til å kunne gå 100% kontant i fondet, og det er da statsobligasjoner primært. Vi kan jo ikke sette 3 milliarder i en bank, i tilfelle banken går konkurs. Vi har vesentlig lavere svingninger i fondet ved at vi bruker sikringsinstrumenter, putter og shorter og så videre. Dette er et UCITS 5-fond med full transparens. Man ser at fondet går inn under fritaksmodellen hvis man har selskap som investerer, og det går også inn på aksjesparekonto. Det er daglig kursnotering på fondet og daglig likviditet. Som vi sier til våre investorer, det er vi som skal time markedet, det er ikke investorene. Investorene kommer alltid litt for sent på banen. Man går ut av markedet når man synes det er litt vanskelig, og så prøver man å komme inn igjen når det har gått opp 10%. Det er jo da vi som skal time markedet og sørge for at kundene er med hele veien. Jeg sa innledningsvis at dette er verdens beste fond, og grunnen til jeg sier det, det er at vi igjen fikk en utmerkelse for sjette gang av et engelsk magasin, hvor vi ble kåret til beste fond innen vår kategori med 4- og 5-års forvaltning, historikk. Og det vil si at man måler da fondets avkastning mot den risikoen man har tatt. Lavest mulig risiko, best mulig avkastning. Hvis man ser litt på fondet sammenlignet mot store indekser, så har vi levert en hyggelig avkastning til investorene. Vi har levert for 7 år 1,5 gange kapital, altså 14,1% årlig i avkastning. Og det som skal legges til, det er da at i denne perioden
så har vår aksjeeksponering vært 66% I fondet. Det vil si vi har hatt mye lavere aksjeeksponering enn disse indeksene. Så det jo ganske utrolig at man med så lav eksponering allikevel kan slå børsene. Vi har også tatt oss friheten å sammenligne oss med noen av de store kjente fondene I Norge. Og igjen, en rekke av disse fondene har jo hatt god drahjelp av valuta. Vi hedger valuta når vi investerer. Vi ikke valutaspesialister, så vi mer opptatt av å kunne levere en god avkastning til investorene. Og det samme her I dette tilfellet, vi har igjen hatt kun 66% aksjeeksponering I fondet, mens disse fondene har 100 eller 90% aksjeeksponering. Ja, den skal vi hoppe litt over, for det vel for de litt mer avanserte, men dette finner dere på Nordnet. Så alle priser, alle detaljer om fondet og så videre, det finner dere da på Nordnets plattform. Og jeg håper jeg ser mange av dere som kunder. Det hadde vært ufattelig hyggelig.